Jeg skal da prøve å legge frem noe som jeg da mener resultat av forskning. Dette ikke politikk, det ikke konspirasjonstenkning. Det rett og slett bare en forsøk på å beskrive hvordan fremveksten spesielt av de store humanitære organisasjonene i Norge må forstås. Og hvordan man også kan forstå at nettopp mange av disse, eller flere av disse humanitære organisasjonene, så systematisk og nærmest prinsipielt, har blitt tilhenger av prinsippet om humanitær intervensjon. Mange synes det veldig rart at jeg deltar på dette her. Det ikke nok liksom å bli skyldt for å være nazisympatisør nærmest til Morgenblad og tilhenger av å fremme et sivilisasjonskrig i Klassekampen og sånn. Så nå deltar jeg på Smotsteigen. I overkant, vil noen si. Men for meg så er det veldig, veldig enkelt. Så lenge noen synes at det interessant å høre på det jeg holder på med, så stiller jeg. Så hvordan skal man da forstå disse humanitære organisasjonenes rolle? Først litt om hvordan dette landskapet ser ut nå. Det som spesielt ved Norge, det at i Norge så har man lyktes med å mobilisere store deler av landets organisasjonslandskap innenfor utenrikspolitikken. Idrettsforbundet med, fotballforbundet med, juristen med, journalisten med, universitetene, alle universitetene med og driver bistand med UD-midler. Husmorlaget, hvis det finner jeg har fått et nytt navn, jeg vet det. Men altså, misjon, alle med i større eller mindre grad. Det ganske spesielt hvis man sammenligner med nesten alle andre europeiske land. Men det skal jeg ikke snakke om nå. Jeg skal først snakke om den rollen som de fem store humanitære organisasjonene har spilt i nyere norsk utenrikspolitisk historie. Og da er det viktig å vite at siden 2000 så har de fem største mottatt omtrent 40 milliarder kroner fra norsk utenriksdepartement. Flyktninghjelpen alene har mottatt 10 milliarder kroner. Kirkens Nødhjelp omtrent 10 milliarder kroner. Røde Kors omtrent 10 milliarder kroner. Norsk Folkehjelp i underkant av 7, men de har til gjengjeld fått mye av den amerikanske regjeringen, som jeg vet, i Sudan, gjennom USAID. Og Redd Barna nede på omtrent 4 milliarder. Altså, det snakk om store bedrifter, mer enn disse klassiske frivillige organisasjonene som man gjerne tenker på. Flyktninghjelpen har 14 000 ansatte og har et samlet årlig budsjett på i overkant av 4 milliarder for at de får støtte fra også andre enn norske UD. Altså, det vi må se der at vi snakker altså ikke om tradisjonelle frivillige organisasjoner, men store internasjonale humanitære aktører finansiert av ulike stater for å gjennomføre bestemte politikker. Det altså ikke resultat av norsk frivillighet, men resultat av statlige bevilgninger. Og utenlandsvirksomheten jo større og større grad skilt fra den vanlige aktiviteten. Norsk Folkehjelp har jo, som vi vet, masse aktivitet rundt om i Norge. Røde Kors, masse aktivitet rundt om i Norge, som frivillig basert. Men utenlandsaktiviteten noe annet. Den drevet av profesjonelle. Og derfor har jeg da lenge beskrevet disse som frivillighetsdiplomater på statslønn. Altså tilsynelatende deltakere i frivillige organisasjoner, men i realiteten finansiert av stater. Eller nå kan man si, i større og større grad er de influensere på statslønn. For det det først og fremst nå gjør. Bildet av de norske humanitære organisasjonene som om det organisasjoner som driver konkret bistandsarbeid og nødhjelpsarbeid i andre land, det en anakronistisk idé. Det gjelder fortsatt for noen, Røde Kors, dels selvsagt flyktninghjelpen, men i større og større grad så driver disse organisasjonene med informasjonsarbeid, med advocacy virksomhet, altså med påvirkning av opinionen. Og så samarbeider de da med ulike lokale internasjonale organisasjoner, altså at det fungerer som en slags trakt for penger via den norske befolkningen, den norske staten, ut til samarbeidende organisasjoner rundt om i verden. Dette empiriske fakta. Så man interessert i å forstå dette nye fenomenet i norsk historie, så må man altså ta utgangspunkt i at det sånn det er. Dette ikke noe negativt eller positivt, det ikke det som penger, men det sånn det er. Og det betyr at skal man forstå disse rollene i nyere norsk historie, så må man også forstå
det internasjonale bistandssystemet, for det det som dette, de norske organisasjonenes bakgrunn og fadder, og kan du si, kontinuerlig legitimitetsgrunnlag og reservoir. Og da det viktig å vite at det internasjonale bistandssystemet ble altså etablert, så klart, som alle vet, av den amerikanske regjeringen etter 2. verdenskrig, Point 4 Declaration, President Truman. Mange vet selvsagt om det her, vil jeg tro. Amerikanerne hadde en veldig klare målsetning med dette her. Begrunnelsen var jo en begrunnelse som var helt umulig å være imot. Det er rett at de som har mye, gir noe av sin velstand til de som ikke har noe, eller som har mye mindre. Altså, det å etablere en ny relasjon mellom stater basert på statlig filantropi var en idé som alle allierte av USA selvsagt måtte slutte opp om, fordi at hvordan skal du argumentere mot det? I tillegg var det selvsagt sånn at amerikanerne i denne globale historiske situasjonen hadde veldig tydelige politiske interesser. For det første, så klart, kampen mot Sovjetunionen. Dette var en del av den kalde krigen. Det sier seg selv, og alle kjenner til hvordan bistand ble brukt. Ikke minst i randzonen mot Kina, ikke sant? De asiatiske tigerne hadde jo sin første push i development, ikke minst grunnet amerikanernes voldsomme satsing på disse områdene, for at de skulle vinne dem. Vinne deres hearts and minds, så å si, sånn at de ikke gikk til å bli alliert med kommunismen, eller med Sovjetunionen eller Kina. Omtrent på samme måte som Marshallhjelpen hadde virket i Europa for øvrig. Men i tillegg så hadde de da, og det er underkjent, en veldig klar idé om at denne nye måten å organisere forholdene mellom stater på, den skulle bidra til å underminere det europeiske kolonisystemet. Altså, amerikanerne brukte bistand helt bevisst som et virkemiddel for å svekke England og Frankrikes posisjon rundt om i verden, fordi at etter 2. verdenskrig så var amerikanerne den store, sterke økonomiske makten, så de oppfattet dette koloniale systemet som en fullstendig anakronisme. Hvorfor i all verden skulle britene og franskmennene ha handelsmessige fordeler i India eller Asia eller Algerie eller hvor det skulle være? Det er meningsløst, sett fra amerikanernes synspunkt. Så det innebar da at de brukte bistand som en måte for å vinne eliten disse landene over på sin side. Nå har det kommet nye undersøkelser, for eksempel bøker om Algeriekrigen. Det er tydelig at amerikanerne spilte en veldig, veldig og underkjent rolle i Algeriekrigen. Og i De Gaulles rolle og så videre og så videre. Altså at det ikke bare var den algeriske frigjøringsbevegelsen som var årsaken til at Frankrike måtte krype til korset. Jeg har holdt på med Nildalen, og der er det jo drøssevis med eksempler på hvordan amerikanerne brukte bistand som et virkemiddel for å jage England ut av Nildalsdraget. Churchill var jo rasende, frustrert som bare rakkeren, da Foster Dulles, som da var utenriksminister i USA, kom til Egypt som, på statsbesøk, og ga Naguib, altså han som var lederen for de frie offiserene i Egypt etter kuppet på 1950-tallet, en pistol. På det tidspunktet da britene og Egypt var en veldig spent situasjon, og så kommer det amerikanere og så gir det den egyptiske motstand mot Egypt, mot britene, en pistol som gave. Altså, Downing Street, altså, Churchill gikk i taket. Dette går ikke an. Ikke sant? Og alt sammen var så klart en del amerikanernes rolle for å demontere det europeiske kolonisystemet. I tillegg så hadde de da, som også alle vet, et behov for å eksportere mer kapital, altså for ikke å skape en overhettet økonomi i USA, og alt dette bidro da til at bistand ble veldig, veldig viktig. Sånn at det som altså ble etablert som et geopolitisk prosjekt, som amerikanerne var i stand til å lyktes i å mobilisere alle sine allierte til å delta i, først og fremst utover på 60-tallet, amerikanerne etablerte USAID, som også var den statlige amerikanske bistandsorganisasjonen 1962. Samme år etablerer den norske staten Norsk Utviklingshjelp. Året etter kommer svenskene med SIDA. Året etter kommer danskene med DANIDA. Året etter kommer finnene med FINIDA. Og britene, som jo selvsagt var veldig skeptiske til bistand, skjønte jo også at de var nødt til å være med. For at hvis ikke, så ville de miste alle sine innflytelsesrike posisjoner her og der. Så de begynte da også å etablere statlige bistandskontorer som en erstatning for det gamle britiske kolonisystemet. Så på begynnelsen av 1960-tallet var hele OECD-området mobilisert. På samme måte som Sovjetunionen hadde mobilisert sine allierte i sitt bistandsprosjekt. Men selvsagt at det amerikanske var mye, mye mer omfattende, mye mer effektivt. Sånn at på dette tidspunktet så var det helt tydelig at
for alle at bistand var et globalt, et geopolitisk prosjekt. Selv Jakob Aano i Kristelig Folkeparti uttalte i Stortinget på slutten av 50-tallet at utviklingshjelp jo bare forsvarspolitikken med andre midler. Trygve Lie, altså USAs mann i FN, alle som har lest boka til Karsten Tveit vet jo også at Trygve Lie slapp amerikansk etterretning og et avlytningsstyr inn i FN-bygningen, ikke sant? Han ble den første norske styreformannen av norsk utviklingshjelp. Så disse personene var selvsagt helt klare over hva dette dreide seg om. Dette var ikke ren filantropi, dette var politikk. Og igjen, hvordan man skal vurdere den amerikanske historiske rollen her i forhold til kampen mot kommunismen, i forhold til kampen mot å demontere det europeiske kolonisystemet, det vil selvsagt eksperter, historikere og politikere være uenige om, men jeg tror at man ikke kan forstå selve bistandssystemets enorme posisjon og legitimitet uten å forstå at dette var den politiske bakgrunnen. Og så sier det amerikanerne 1963-64, vi må satse på private organisasjoner. Non-governmental organizations. Hvorfor det? Jo, først og fremst for å etablere en skikkelig folkelig oppslutning om dette prosjektet som vil vare i det lange løp, for det jo en helt ny idé. Folk skal betale skatt for å hjelpe andre. Så hvordan skal du... Dette må legitimeres, dette må forsvares. Vi satser på frivillige organisasjoner. Og dette starter da i alle OECD-land, omtrent på samme tid. Og i Norge så begynner man da i 1963 med 7 organisasjoner som var støttet til 7 prosjekter. Og det var de the usual suspects, hadde han sagt. Altså, det var kirken som var der på. Jeg tror Norsk Folkehjelp og noen misjonsorganisasjoner. Så vokste da denne støtten voldsomt. Altså denne aktiviteten voldsomt internasjonalt, og det har jeg ikke tid til å gå inn på. Det har jeg skrevet om andre steder i en bok som heter Angels of Mercy and Development Diplomats. Men jeg skal si noe om begrunnelsen for disse organisasjonenes rolle innenfor politikken. Altså det første var at det skulle etablere større støtte til bistand i de ulike befolkningene. Men andre var, og det ble mer og mer tydelig utover 70-80-tallet, at de skulle på en måte representere et slags alternativ til folkelige, organiserte reformbevegelser i de forskjellige landene, ikke sant? Altså, alle som reiste til Bangladesh på 1980-90-tallet husker for eksempel at det var en voldsom oppblomstring av såkalte sivilt samfunnsorganisasjoner. Og hva var det som skjedde da? Jo, disse klassiske bondebevegelser som arbeidet for jordreformer og sånne saker, de ble da selvsagt svekket fordi at de ledende personene i disse bevegelsene heller gikk til NGO-ene, for de fikk mye bedre betalt. Det var mye mer... det skjedde mer, de fikk biler. Altså, sånn at denne veksten i sivile samfunnsorganisasjoner begynner da i mange land til å svekke det som på det tidspunktet mange oppfatter som en trussel, nemlig revolusjonære eller progressive eller ganske sterke jordreformbevegelser i mange tredje verden land. Sånn at hele ideen om dette blir kanskje litt spesielt i denne sammenhengen her, men altså, vet, utviklingshjelpens historie er også en, eller bistandshistorie er også en historie om hvordan ulike utviklingsstrategier har avløst hverandre. På begynnelsen av denne epoken, så var det noe som het moderniseringsstrategien som dominerte. Og det var da en slags amerikansk parallell til marxismen, altså hvor man opererte med at alle samfunn måtte utvikles etter helt den samme lesten, en universell utviklingsstrategi. Alle måtte gjennomgå 5 stadier. Den avgjørende stadiet var det man kalte, ikke den sosialistiske revolusjonen som innenfor marxismen, men the take-off, som da var den industrielle revolusjonen etter modell fra England. Og på 60-tallet så gikk da alt dette ut på å vinne over eliten, ikke sant, for at det var det kampen gikk, den dreide seg om å vinne over eliten, enten for Sovjetunionen eller for den vestlige utviklingsmodellen. Så på 70-80-tallet ble denne strategien avløst av en strategi som ble kalt grunnbehovsstrategien. Det var en strategi som først ble formulert av Verdensbankens direktør, som på det tidspunktet var Robert McNamara. Hvem er Robert McNamara? Jo, tidligere amerikansk forsvarsminister under Vietnamkrigen. Det amerikanerne hadde skjønt, så klart, det var jo at skulle vi vinne over de fattige i den tredje verden, så nyttet det ikke bare å bruke bomber.
Du måtte mobilisere dem politisk. Du måtte støtte dem økonomisk. Og derfor fikk du da en helt ny omdreining, eller det var en av grunnen til at du fikk dette skiftet i utviklingsstrategier, hvor alt skulle målrettes, målgruppeorientert, mot de fattigste blant de fattige. Det var det som var slagordet. Og innenfor en sånn tenkning og utvikling, så fikk da de frivillige og private organisasjonene så klart en enormt sentral rolle. For det var de som kunne nå disse gruppene direkte. Så på samme tidspunkt så fikk du også utviklet en filosofi nærmest om de frivillige organisasjonene, som om de hadde prinsipielle, komparative fordeler vis-à-vis stat-til-stat-bistand. Verdensbanken, hele det internasjonale bistandsmiljøet, publiserte den ene rapporten etter den andre som slo fast som et dogme at de frivillige organisasjonene, eller de private organisasjonene, eller non-governmental organizations, var mer effektive, mer grasrotorienterte, mindre byråkratiske, var bedre til å mobilisere folkelig støtte, og så videre, og så videre, en annen type bistand. Og jeg har tidligere, i forbindelse med denne boka som jeg nevnte i stad, gått gjennom og analysert helt konkret alle disse ideene om comparative advantages. Og selvsagt, altså, de lar seg ikke begrunne empirisk sett. De lar seg ikke begrunne historisk sett. Det finnes ikke noen prinsipielle forskjeller mellom det private og det statlige på det grunnlaget, fordi at de frivillige organisasjonene er så ekstremt forskjellige, og staten er veldig forskjellig. Men dogme om disse organisasjonenes komparative fortrinn, det var så sterkt at det da bidratt til å skape det som innenfor litteraturen blir kalt NGO-tiåret på 1980-tallet, 1990-tallet. Altså at det virker en voldsom eksplosjon i antall organisasjoner og i antall, og ja, type aktiviteter de holdt på med. Hvis vi rett etter 2. verdenskrig, var det bare et håndfull internasjonale humanitære organisasjoner og bistandsorganisasjoner som jobbet i andre land. Nå regner man med at det kanskje er 60-70 000. I Norge var det ingen som fikk støtte fra staten før 1963. Det fantes norske misjonsorganisasjoner, men de drev for seg selv. Det var en organisasjon som fikk støtte, det var Egenmisjonen som fikk støtte på Grønland på 1700-tallet. Det var det. Men så skjedde da dette altså veldig, veldig raskt i løpet av noen få tiår. Så fikk du da en enorm eksplosjon i sånne organisasjoner, internasjonalt, men også da i Norge. Fra å være 7 i 1963, ble det 25 i 1975, så ble det 98 i 1991, og nå er det, litt avhengig av hvordan det regner, noen hundre. Samtidig som at organisasjonene selvsagt fra bare å få noen få millioner kroner i støtte, nå får milliarder i støtte. Fra å jobbe bare på noen sektorer, så jobber de på alle sektorer. De jobber innenfor miljø, de jobber innenfor klima, de jobber innenfor kvinner, de jobber innenfor you name it. Og igjen, dette er jo ingen kritikk. Dette er ikke et opp. Gjør med de private eller frivillige eller organisasjonens rolle i historien, men det er kun et forsøk på å beskrive dets vekst, de ideologiske forutsetningene for dets vekst, som jo også for øvrig delvis må forklares med Reaganismen og Thatcherismen på 1980-tallet, ikke sant, hvor big government, eller hvor bad government, ikke sant, hvor disse frivillige private organisasjonene så å si representerte et ideologisk politisk alternativ til den måten å tenke om utvikling på, som de da mente var hemmende for utviklingen globalt og i de ulike land. Sånn at du har altså en lang historie her da, hvor altså ulike stater i hele den vestlige verden har oppfattet de frivillige organisasjonene som viktige for å øke oppslutning og bistand, som veldig tydelige alternativer til den statlige bistand, og som helt nødvendige redskaper, så å si, i å implementere denne politikken som da alle statene har sluttet opp om, nemlig ideen om at man skal drive utvikling av andre land. Og i Norge så fikk da disse frivillige organisasjonene en spesielt sterk posisjon, av mange grunner. Historisk, jeg mener, norske samfunnet er jo et organisasjonssamfunn, alle vet det. Alle vet også at det er en veldig tett forhold mellom organisasjon og stat. Ikke sant? Norges Vel var jo en veldig tidlig frivillig organisasjon i Norge, ikke statlig organisasjon, fikk støtte fra staten allerede i 1821, uten noe problem.
USA så har det vært sånn at lenge så var det å få støtte fra staten, det var veldig problematisk for at man oppfattet motsetning mellom samfunnet og staten som en slags nullsumspill, ikke sant? Så man skulle ikke motta penger fra staten innenfor den amerikanske tenkningen om frivillige organisasjoner veldig, veldig lenge. Mens i Norge så var ikke det en issue. Så det var helt greit å motta støtte fra staten. I tillegg så hadde selvsagt Kristelig Folkeparti en veldig, veldig viktig rolle her ved at de sørget for at bistandsbudsjettet hele tiden økte. Og siden de også da var opptatt av det målgruppeorienterte bistand, så var det også en garantist for at støtten til de frivillige organisasjonene økte. Og da hadde oljeøkonomien, som da følte til at Norge hadde bra med penger. Og da Norad etablerte noe som het kontoret for private organisasjoner i 1979, det var første gang man etablerte et sånt eget institusjon, statlig institusjon for å håndtere det, så var jo et av de problemene som dette kontoret skulle løse, det var jo nettopp at det var problemer med å få brukt nok penger innen budsjettet året, ikke sant? Så da var frivillige organisasjoner en nyttig ekstra kanal, ikke sant? Når du ser, søren har masse penger på budsjettet, og det er 15. oktober, da leter du etter måter å få brukt det på en måte som du kan begrunne. Og da vil frivillige organisasjoner selvsagt alltid være en sånn nærmest åpen brønn. Og dette var argumenter som helt åpent ble brukt. Sånn at man altså i Norge har hatt en forestilling om at og det er da før, altså på grunn av denne historien da, om at de frivillige organisasjonene har representert på en måte det sivile, hele samfunnsinteresser på et eller annet vis, og at man har oppfattet utviklingshjelpen ikke som et geopolitisk virkemiddel, men som et rent humanitært, altruistisk prosjekt for å hjelpe den andre. Med en fortolkningshistorie innenfor norsk forskning, som nærmest konsekvent har beskrevet utviklingshjelpen som et politikkfelt hvor idealismen er rådende, i motsetning til den vanlige utenrikspolitikken, der realismen er rådende. Hvor man har snakket om bistand som engasjementspolitikk, og så videre, og så videre. Altså hvor de frivillige organisasjonene har blitt oppfattet mer eller mindre som nasjonsmoral på den globalpolitiske arena. Den norske samaritan, de kroppsliggjør det man ønsker at Norge skal være, og det man ønsker at Norge skal bli. Og det har da betydd at de kan ha sagt hva som helst. Om hva som helst. For det er veldig vanskelig å vite hva som skjer også. Og jeg som da har brukt litt tid på dette, ikke sant, jeg har jo nei, forresten, jeg kan ikke snakke om det, men jeg ser jo det. Nei, jeg rekker ikke. Nei, fordi at det er veldig, veldig interessant da, hvis du først begynner å undersøke. Nei, forresten, jeg kan ikke snakke om det. Jeg vil heller da snakke om, hvor kommer da denne ideen om denne humanitære intervensjonismen fra? På en måte er jo bistand i seg selv en form for intervensjon. På godt og ondt. Men det er jo klart at det å i årevis å arbeide i andre land, ikke sant? Jeg husker så godt da jeg jobbet for FN i Sør-Sudan, så husker jeg, synes fortsatt det er litt underlig da jeg så medarbeidere i Kirkens Nødhjelp, som egentlig ikke hadde noe særlig hverken utdanning eller kompetanse om Sør-Sudan, kom løpende inn på ministerens kontorer i kortbukse, og liksom, ja, man gjør sånn, og man gjør sånn. Altså, en intervensjonisme. En forestilling om at de besatt en eller annen slags innsikt, viten, forståelse av dette landet, som de som styrte det, ikke besatt. Så i seg selv så er jo bistand en sånn relasjon, på godt og ondt. Det er ikke noe kritikk av bistand igjen, men det er sånn det er. Man kan ikke drive bistand uten å drive intervenering. På en eller annen måte. Men Norge har da en historie som er litt ukjent på mye større geopolitiske områder her. Mange husker sikkert konflikten mellom Eritrea og Etiopia. Og Derg-regimen i Etiopia. Og hvordan det ble veltet på begynnelsen av 1990-tallet. Og Meles Zenawi og Tigray People's Population Front tok makten. TPLF. Det skyldtes jo ikke minst en svært vellykket organisert nødhjelpsoperasjon, organisert og initiert av Kirkens Nødhjelp. Fra Khartoum. Altså, man drev cross-border operations fra Sudan inn i bestemte områder av Etiopia. Og alle, eller kanskje ikke alle, men det var helt åpenbart at det som foregikk, det var jo en
både direkte og indirekte støtte til frigjøringskrigen som eritreerne førte mot Etiopia. Og opprøret som Meles Zenawi og hans folk førte mot Mengistu. Sånn at på slutten av 80-tallet og på begynnelsen av 1990-tallet, med særlig amerikansk støtte, så ble dette en av de største nødhetsoperasjonene i verdenshistorien. Og dette bidro da til, og var en viktig faktor bak at Eritrea kunne bli selvstendig på det tidspunktet det ble. EPLF fikk jo ansvar for å dele ut maten, fikk mulighet til å konvertere mathjelp til våpen, mathjelp til lastebiler, og så videre. Og så, dette foregikk jo mange, mange år, ikke sant? Og det samme skjedde med EPLF. Og ingen stilte nødvendigvis et regimeendring som mål. Ingen hadde offisielt erklært at Norge hadde nå skiftet posisjon. Husk på at Norge var jo det landet i FN som på begynnelsen av 50-tallet var hardest mot at Eritrea skulle skilles ut fra Etiopia. Sammen med Sør-Afrika og andre. Men i løpet av denne nødhetsoperasjonen til Kirkens Nødhjelp så endret altså Norge i praksispolitikk og bidro da til at Afrikas Horn, største land, ble delt i to. Historisk Afrika var da det første landet etter 2. verdenskrig og etter kolonialismens fall, som ble delt i to. Så dette var da, etter min mening, en tidlig humanitær intervensjon. Så har man da Sudan. Hva skjedde i Sudan? Jo, Kirkens Nødhjelp hadde drevet i Sudan siden 1972. Norges største private bistandsprosjekt, brukt 500 millioner kroner omtrent. En enormt, svært, ganske vellykket prosjekt på Østbanken av Nilen. I samarbeid etter avtale med regjeringen i Khartoum. Så involverte Norsk Folkehjelp altså i Sudan. Men de bestemte seg i stedet for å gå helt og fullt inn på parti med opprørsbevegelsen i det landet som Norge hadde anerkjent, nemlig Sudan, SPLA. Så Norsk Folkehjelp støttet helt systematisk SPLA-geriljaen fra midten av 80-tallet, 86-87, og fram til krigen ble vunnet, og fram til fredsslutningen. Og det som altså da skjedde var at Norge i en lang periode støttet to parter i en krig som aldri tok slutt. 2 millioner mennesker sier de døde. Kirkens Nødhjelp støttet den norske stat, støttet regjeringen formelt sett. Norsk Folkehjelp støttet den norske stat, støttet opprørsbevegelsen, men hadde i tillegg fått masse penger fra USA og den amerikanske regjeringen. I Norge så trodde man at det var sånn at det var Egil Hagen som reiste til Washington og fikk Washington overbevist oss om at man skulle støtte Folkehjelpen. Men det er klart at det hadde amerikanerne veldig klare strategiske interesser selv av hva som skjedde i Sudan. Og dette var et av de viktigste utenrikspolitiske målsetningene for George Bush. Det var jo blant annet å gjøre noe med Sudan og ikke minst da prøve å støtte opp om noe som skulle bli et selvstendig Sør-Sudan, som jo ikke var guerillabevegelsens opprinnelige mål. Dette er en lang, komplisert historie. Mange mennesker gjorde et stort arbeid. Mange mennesker handlet her i de beste intensjonene. Men poenget er at det var en veldig tydelig humanitær intervensjon i den forstand at Norge bidro til at et nytt land i Afrika ble delt i to, nemlig Sudan. Og med hjelp av bistandsbudsjettet. Samtidig som man beskrev det som om det var en slags nøytral hjelp til det fattigste blant de fattige. Sånn at det som da skjedde i Libya, og i mellomtiden så hadde jo da Norge erklært at man skulle bli en humanitær stormakt. Det kom med Egeland og arbeiderpartiregjeringen på midten av 1990-tallet i forbindelse med fredsmekling i Midtøsten og alt det der. Fordi at man mente at Norge hadde helt spesielle forutsetninger etter den kalde krigens slutt. Vi hadde ingen kolonial fortid, vi hadde gode forbindelser i histen og pisten, vi hadde stor troverdighet, og vi besatt da en kunnskap som andre ikke hadde, fordi vi hadde de frivillige organisasjonene og forskningsmiljøene. Så med dette som grunnlag, så ble altså det å drive en form for intervensjon, selv om man selvsagt beskrev det som noe helt annet, nemlig at man bare skulle tilrettelegge.
tilrettelegge til rett. Men det var også en, det var en politikk for at Norge skulle spille en rolle i å løse humanitære og militære konflikter rundt om i verden. Sånn at det som da skjer i 2011 med Libya, og det var det som da en slags utgangspunkt for dette foredraget her, da jo at de humanitære organisasjonene i Norge, de sluttet opp om den krigen så å si fullstendig. De ikke bare sluttet opp om dem, men det var noen av de som argumenterte sterkest for det. Jan Egeland, som jo hadde vært en av de sterke, virkelig store arkitektene bak deler av denne politikken, dels som statssekretær på 1990-tallet, men også som leder av utenlandsavdelingen i Røde Kors, jobbet i FN, også, altså, på alle mulige slags bærer og kanter. Ikke sant? Jeg har beskrevet hvordan dette systemet også er et slags sosialt system, med helt spesielle særtrekk, fordi at det er preget av elitesirkulasjon i den forstand at du kan gå fra den ene organisasjonen til den andre uten problem. Dette ble egentlig etablerte organisasjoner fordi at det skulle representere egne verdier. Altså, hver enkelt organisasjon begrunner seg selv med å representere andre verdier enn de andre organisasjonene. Men innenfor bistand så har dette helt forandret seg i den forstand at nå kan det gå fra den ene organisasjonen til den andre. Over natta spiller ikke noen rolle, for at alle holder på med det samme. Og nå er det jo at du kan gå fra politikken til organisasjonene. Ikke sant? Siste generalsekretæren i Kirkens Nødhjelp, jeg vet ikke om dere vet om det er. Nei, det er veldig artig. Det er gamle partileder og statsråd Høynbråten. Hvem er den nye generalsekretæren i Norsk Folkehjelp? Vet ikke det, nei. Nestleder i SV, fire ganger statssekretær. Altså, og sånn kan du, ikke sant? Altså, sånn at dette er et system som har sånne helt sånne spesielle, etter min mening, særtrekk fordi at det er så lett å sirkulere innenfor dette systemet, fra organisasjon til organisasjon, og fra ulike posisjoner innenfor det samme systemet. Og gjøre det med full legitimitet, og uten at noen stiller noen spørsmål. Det er helt klart om habilitet og sånne ting. Som man gjør da innenfor andre felter. For at dette er et felt som er så å si fredet fra den type kritiske spørsmål. Så hvordan endte du da opp med at humanitære organisasjoner som altså, hvis hele historien er basert på forestillingen om at man skal hjelpe de andre, hjelp til selvhjelp, arbeide for at de skal styre seg selv, og så videre. Hvordan kan du da forklare at nettopp disse organisasjonene har vært så aktive i å argumentere for at humanitær intervensjon er rett? Og her nytter ikke om moralisere det, men jeg mener at altså, denne lange historien, som jeg da prøvde å beskrive, altså at man over tid har utviklet en eller annen slags ideologi, en eller annen slags overbevisning om at man faktisk besitter på et legitimt grunnlag en eller annen innsikt som gjør det naturlig at andre bestemmer hvordan andre land skal utvikles. Om det så er med militære virkemidler, eller bare med økonomiske virkemidler, eller med nødhjelpsvirkemidler som da kan konverteres til militære virkemidler. Så alle vet jo nå at Norsk Folkehjelp i Sør-Sudan, for eksempel, selv om ledelsen var klar over det, nei, spiller ikke det så stor rolle for meg, transporterte våpen inn i Sør-Sudan. På godt eller vondt, men de gjorde jo det. Alle vet også at det samme skjedde i Afrikasolen. Om ledelsen var klar over det eller ei. Men altså at organisasjonene har hatt denne rollen historisk, og at det derfor, etter min mening, er nærmest følgeriktig og logisk at organisasjonene har endt opp med å være nettopp noen av de som sterkest har fremmet dette prinsippet internasjonalt i alle mulige slags internasjonale fora. Og ikke minst i FN, og da sammen med noen av de som var de viktigste utenrikspolitiske strategene, dels for Clinton, men ikke minst for oss, Barack Obama, Samantha Power, Susan Rice. Personer som systematisk fremmet prinsippet om humanitær intervensjon, fordi at de ville ikke ha et nytt Rwanda, fordi at de ville forhindre folkemord, og så videre, og så videre. Og det betød at de gikk inn for humanitær intervensjon i Sudan, som deler av det norske bistandsmiljøet også gjorde, på begynnelsen av 2000-tallet, hvis dere husker Darfur-krisen. Altså som har stått på den linjen hele tiden. Og dette ble også der vedtatt som FNs politikk, ikke sant, i 2005 på FNs toppmøte. At humanitær, altså the responsibility to protect, ble etablert som et internasjonalt utenrikspolitisk prinsipp nærmest.
Og det skyldtes i veldig stor grad denne alliansen mellom deler av den amerikanske utenrikspolitiske ledelsen og det internasjonale bistandssystemet, inkludert det norske. Og det internasjonale bistandssystemet har da blitt veldig, veldig omfattende, som jeg prøvde å antyde i sted, ikke sant? Altså fra noen få håndfulle organisasjoner rett etter 2. verdenskrig til titalls tusen nå, men ikke bare det, det har inngått en veldig mange interessante allianser, ikke sant? Ja, men en av de største, eller kanskje den største private funden i verden i dag, er jo så klart Bill Gates funden, ikke sant? Som igjen da er involvert i FN, som igjen er involvert med statlig støtte, og så videre, ikke sant? For til og med støtte fra Norge. Sånn at det er et svært konglomerat, uoversiktlig system av mange ulike aktører, som her har etablert noe som verden ikke har sett før, som vi derfor heller ikke ordentlig forstår. Men Norge har jo vært med på dette, ikke sant? Jeg mener, alle husker jo at Norge var med på å støtte Clinton Foundation, som jo er på en måte et slags symbol på den nye bistanden, ikke sant? Hvor man skal forene privat initiativ, frivillighet, såkalt frivillighet, som da er disse humanitære organisasjonene, og støtte fra de stater som ønsker å støtte det. Og i dette tilfellet, Clinton Foundation tilfellet, så var det to stater som var ledende, og det var Norge og Saudi-Arabia. Om Saudi-Arabia har det sagt at de gjorde det for å oppnå politisk gevinst. Om Norge er det selvsagt ingen som sier det. Sånn at, altså, mitt poeng da, før jeg avslutter, det er også at skal man forstå disse humanitære organisasjonens rolle i norsk offentlighet, som målbærer av helt bestemte ideer, som veldig sterke influencers, vil jeg si da. Ikke så lett å oppdage, kanskje ikke, hva heter hun? Sofie Elise, Elise Sofie. Hun ser man kanskje, jeg vet ikke, kanskje grunner. Men altså, mer kjent på mange måter, men på langt nær så effektiv i det lange løp, som organisasjoner som forer skoleverket med informasjonshefter, som organiserer det ene informasjonsmøter etter det andre, som alltid blir intervjuet når det er et eller annet som skjer i forskjellige land, som om de er interesseløse. Som om de representerer, så å si, sannheten og den humanitære gode vilje. Altså, for å forstå dette, så må man da etter min mening gå ut av Norge, man må studere det historisk, man må prøve å se på de internasjonale rammebetingelsene og konteksten som det har utviklet seg innenfor. Og igjen altså, dette må ikke nødvendigvis bli beskrevet oppfattet som en kritikk av disse organisasjonenes rolle. Det er først og fremst et forsøk på å beskrive et nytt historisk fenomen som har hatt en veldig sterk innflytelse og som har vært med på å etablere en ny type internasjonal elite. Ikke sant? For dette er ikke snakk om folk som ønsker å gå til krig på grunn av kapitalens interesser, som Marx snakket om, eller på grunn av gamle militære interesser, som Schumpeter jo snakket om i forbindelse med Første verdenskrig, eller Clausewitz snakket om at krig er nasjonalstatens begrensede interesser, forsøk på, nei, for å forsvare dem. Nei, dette er folk som opererer innenfor et helt totalt annet univers. Det dreier seg om at det er nødvendig å føre krig av hensyn til de andre. Takk for meg.